Yo, mais il va le CF. Ah, je pisse pour club, à la pire. Det var vinterferien, vent. Nei, du hjertet meg opp her. Trynet som faen. Du snakker om. Hjertet når jeg tok tre her. Jeg får ikke med deg. Hva var det de? Var det Sondre? Ja. Det var Erik, jeg snakket om. Nei, Erik. Det var David. Nei, Sondre, jeg snakket om. Ja, da, ja, kanskje. Jeg kunne vise deg til neste gang jeg gikk. Det er ikke bare en del. Vent! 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 Jeg tror ikke du kan klare, men jeg tror ikke du har gjort det før, ja. Gjør det! Kjell deg fra nå! Jeg vet det, Hjerten. Ta opp og hoppe! Hvordan er det strammen, da? Gi meg nå, faen! Jonas er sulten. Jeg får rammer. Gjør det en gang til, sånn, Jonas. Hæ? Gjør det en gang til, ja. Fandol! Det koster jo ikke på kamera. Du koster jo ikke på kamera. Takk for det. Ikke øre, faen av meg! Da er det stille! Hva er det, Gullund? Gullund? Jeg blod fyrer der også.